Hei, du lytter nå til podcasten Hverdagsmagi med Ming Kleppa. og Monica Klokseth. Sammen skal vi inspirere deg til økt livsglede og til å skape mer magi i hverdagen. Velkommen! Hei, Len. Oi, det var vel nesten sånn i kor. Ja, men var det? Ja, nå har vi vært så mye sammen at jeg holdt på å si det halve kunne vært nok, men det mener jeg jo ikke. Men det var jo så hyggelig. Jeg var jo på besøk hos deg i helga. Ja, det var fantastisk. Det var jo rett i høy vibrasjonsfrekvens med en gang. Den som? Hæ? Enn den som, altså, og enda mer på en måte. Ja. Ja, det var det. Jeg fikk i hvert fall brukt mitt ord i helga, altså latter. Almas, og jeg tror du også fikk brukt litt av ditt ord, det åpen. Åpen, ja, absolutt. Og så fikk jeg brukt litt av ditt ord jeg også, så Ja, eller mye av det. ja, ikke sant. Ja, vi klarte det veldig fint. Ja. Og det er jo det som er så fint, det er liksom å løfte vibrasjonsfrekvensen sin på det viset der. Og sånn, vi har jo de planene nå, og det var jo også det som var en av grunnene vi møttes. Ja, store planer som skal realiseres, og da måtte vi møtes face to face for å få på plass en del ting. Så ja, vi viste jo litt av det på story. Ganske ja. Morsomt. Som i alle fall var morsomt selv, ja. Grisemorsomt, men også litt skummelt og kleint. Og kleint, ja. Og vise den på en måte siden av seg selv. Det er jo veldig mye tryggere, i hvert fall synes jeg det er veldig mye tryggere å vise den mer sånn stødige, seriøse, vanlige siden. Absolutt. Men det er jo også gøy å vise at det bor noe mer inni oss enn akkurat det. Ja, og så er det jo nettopp det, når du på en måte våger det da, så løfter du jo energifrekvensen din. Og det energi, altså vibrasjonsfrekvensen, eller hva man skal kalle det, det er jo det som vi snakker om når vi snakker om loven om tiltrekning. Og det er jo litt mye det som det går i med det vi har planlagt også. Kan vi vel prøve, før vi prøver alt. Ja, men det handler om å høyne energifrekvensen, eller vibrasjonene våre, til nye høyder. Og det, ja. Og vi er jo begge to opptatt av å ha det gøy i hverdagen, og da er det jo fint å kunne vise dere der ute at vi faktisk har det gøy også. Ja, ikke sant? Det er liksom ikke bare noe vi sier. Nei, så det er sant. Nei, det er en fryd å ha det kjekt på jobb, altså. Det er jo helt gull, det. Altså, jeg husker at jeg tenkte, heldig de som har hobbyen sin som jobb. Altså at jobben på en måte ble nesten som en hobby, da. At de elsket og åndet for jobben. Og det var egentlig sikkert veldig lurt at jeg tenkte på det, for sånn ble det jo. Ja. Ja. Og jeg er rundt helt enige, som pleier å være meg og deg. Ja. Det er noe eget, det der, med å ha en jobb som du faktisk elsker. At jobb ikke bare er jobb. Jobb er så mye mer.
Ja, Og det er hele lørdagen vår gikk jo nesten i jobb, men det kjentes jo ikke sånn ut. eller kanskje litt når vi ikke hadde spist hele dagen og og, Det er og sant. bare Ja, så Og kjentes det var litt kanskje litt tomme for energi. Ja, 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 men ja, absolutt nei. Altså de timene de føk jo bare helt av seg selv, og dermed så glemte vi jo både vått og tørt. Så ja, og så vi kan trygt si at vi var i flytsonen, ja. der vi bare glemte tid og sted og bare hadde det ekstremt artig. Mm. Så ønsker du å virkelig løfte energifrekvensen din, eller vibrasjonsfrekvensen din, og komme i flyt du òg, og bare booste den der energien din til nye høyder, da må du følge med videre, for snart kommer det noe skikkelig, skikkelig spennende. Mm. Veldig spennende. Det kommer dessverre ikke i denne episoden, men antageligvis i neste. Ja, vi jobber med å få siste finish på plass, så når det er i boks, så er katten ut av sekken. Mm. Ja, det blir ekstremt spennende. Ja. Vi gleder oss en hel haug. Ja, men det er grugledning altså, i hvert fall for min del. Ja, Det er ja, skikkelig ut av komfortsona, men den forsmaken som vi fikk i helga, den lover jo veldig, veldig godt, for da fikk vi jo testa det ut, og ja, det blir gøy. ja. Det blir det. Skummel, Mm. kjekt og sikkert lattermildt og hele pakken. Ja. Mm. Og det som er både gøy og spennende og skummelt, er at holdt på å si, det er noe vi trenger dere til å være med på. Og det gjør det ekstra gøy, men også ekstra spennende. Mm. Mm. Ja, nei, så det er sånn, og du kan jo starte med å varme opp og booste energifrekvensen din allerede nå, med å faktisk bruke tid på sånne ting som gjør deg glad, le masse, sett deg på litt feel good musikk og danse, shake løst og synge for full hals. Og ja, si affirmasjoner for eksempel. Har du noen andre tips, Monica? Ja, være sammen med venner som du har det artig sammen med. Finne Ja. på ting, ja. Finne på ting som du kanskje ikke gjør så veldig mye av, men som du har lyst til å gjøre mer av. Mm. Ja, jeg er litt sånn, der er jeg litt for tid at jeg har lyst til å prøve ut nye ting. Sånn Ja, men litt det er jo sånn spennende. ja. Mm. Og det er litt artig òg, for da blir kanskje hverdagen også litt mer gøy. For i hvert fall er jeg sånn at jeg lett havner i ett spor og blir værende der. Og da kan hverdagen bli ganske sånn, om ikke kjedelig, så i hvert fall veldig lik og veldig monoton, da. Så Ja. det også utfordrer litt på å finne på nye ting, og si ja takk til invitasjoner som dukker opp. Det er veldig bra. Mm. Uten å tenke så mye om og men bare hoppe i det og bli med. Så ja, det er fint, synes jeg. Prøve å være mer åpen, da, for å låne ditt ord. Og Ja. mm. Og det å bare sette en intensjon òg, ikke sant, og sette seg liksom noen punkter nedover på manifesteringslista, og liksom bare booste den der følelsen av ting. Mm. For jeg vet ikke med deg, men jeg har jo iallfall merka stor effekt av mitt ord, som jeg har valgt som fokusord. Ja, jeg òg. Og jeg har jo også satt meg opp noen intensjoner for
måneden. Og Mm. det også det skaper en veldig sånn bevisstgjøring, og det er noe magisk i det å skrive ned det du ønsker å gjøre, for da Mm. blir det så veldig, veldig synlig, og det er lettere å faktisk få til å gjøre det, for det står jo der. Og da er det veldig fint å kunne da hake av. Så det var egentlig sånn jeg havna litt på den vinterbadingen, vet du, som jeg testa. Det har jeg tenkt på, Ja. ja, for det har jeg tenkt på lenge, og jeg har en venninne som har holdt på med det i ja, i hvert fall et år, tror jeg. Og jeg har liksom ikke fått fingeren ut, da. Men så skrev jeg det på intensjon for februar, og da ble det sånn. Mm, Spennende, spennende. Ja. Og ja. det har du jo i hvert fall fortalt til meg var bra greier. Ja, det var helt supert, da. Mm. Ja, og så hadde jeg tenkte at det skulle være helt forferdelig, og da med med det utgangspunktet så ble det jo en positiv overraskelse, da, for det var jo slett ikke så forferdelig som jeg hadde sett for meg. Men Nei. nå skal det sies at vi var i badstue, og det tror jeg har veldig mye å si. At Ja. godt oppvarma, ikke sant, og så gå ut og bade, og så kunne da gå rett inn igjen og varme seg. Men Mm. det er jo et tilbud som er veldig populært for tida, og de setter jo opp sånne badstuer på vannet over hele landet. Så det Mm. i hvert fall kan jeg anbefale hvis du har lyst til å utfordre deg litt i 2022. Ja. Og så Og bada du jo faktisk i egenkjærlighet, så det var jo ikke verst hæ? bare det heller. Nei, det er sant. Der kom det hjerter rundt meg i vannet, så det så jo ikke jeg før jeg så på bildene etterpå. Men det var jo ekstra artig, da. Mm. Og så har jeg lyst til å si at jeg er en sånn som bader kun når det er veldig, veldig, veldig varmt i vannet. Eh, så stort sett, da. Det er ikke den som bader for å bade, men Nei. nei. Så når jeg kan, så kan du. Ja, det er jo veldig fint å si det. Jeg òg er jo sånn at det er nesten når jeg er i Syden og sånn at jeg bader. Det er veldig sjelden jeg bader i Norge, altså. Mm. Det Så bare tanken på å isbade, det er liksom ikke bitte litt fristende engang. Nei. Men etter å ha hørt du fortelle litt om det nå, og din opplevelse, så høres det hakket mer fristende ut. Mm. Men Ja. Det må jo være en viss interesse der, da. Altså at du syns det høres litt artig ut. For hvis ikke så er det jo kanskje ikke så ja, du kan jo bli positivt overrasket, da. du kan det, Det og så er det jo noe med å trosse grensene sine litt, på det viset der mm. òg, da. Ja. Sånn. Og så er det jo ypperlig, sant? Sånn som du som hadde hun venninna di, da. Eller da fikk jo dere bruke tid sammen og være sosiale, sant. På en litt annen måte enn sånn som gjerne folk flest er sosiale på. Sant? Mm. Det kan Ja. være positivt, det. Ja. Nei, det var veldig fint. Mm. Så try it. Prøv det. Mm. Og sett deg opp noen intensjoner, og bare følg godfølelsene, rett og slett. For det er det Ja. som er kunsten. Ja, og det er det å skape den gode hverdagen selv, da. Ikke sitte og vente på at noe skal skje, men ta action og skape det gøye selv. Ja, da er det veldig mye lettere til at det faktisk blir noe av det. For ja, det er jeg kan liksom lett se, eller sette meg inn i det og bare vente på at ting skal skje. Jeg kan være god på det, men det er jo så gøy når du da også tar litt action, og så blir det så mye gøyere.
Hverdagen blir jo gøyere når du gjør ting du synes gøy. Ja, Eller det blir tester ut. absolutt sånn. Ja, Ja. ikke sant? Så ta litt action selv og skap glede og lykke selv. Ikke sitte og vente på at noen skal gjøre det for deg. Nei. Nei. Og så kan du bare begynne å glede deg til å høre hva vi har i gjære. Det er jo bare å glede seg til. Og vi gjør det for deg. Ja. Ja. Faktisk. Faktisk. Ja. Det Men så må jo da de ta action for å bli med, da. Det er klart. absolutt. Og så må de ha action etterpå, sant? Men at det blir en boost uten like for vibrasjonsfrekvensen, det kan vi vel egentlig love. Ja. En boost og masse god læring og masse god latter og Og bare good vibes hele veien. Ja. Det blir rett og slett magisk. Absolutt. Det blir det. Jeg fyrer nesten i været bare med tanken. Det blir så bra. Gleder meg skikkelig til å kunne dele det. Ja. Og ja, nå er det ikke lenge til. Nå er det rett rundt hjørnet. Og det er jo faktisk et prosjekt vi har jobbet med en stund. Ja, det er det jo. I kulissene. Så nei, det blir kjempekjekt å få delt det nå. Så bare gled dere, så følg med, og Skal vi ta en liten sånn pust bare for å kjenne på denne her gode energien? Det gjør vi. Så sett deg godt til rette i stolen, rett opp ryggen, håndflatene hvilende i fanget ditt, og lukk øynene, så trekker vi pusten inn gjennom nesa og helt ned i magen mens vi teller til 3. Inn 3. Og ut 6. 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 Siste gang inn 3. Og ut 6. Yes. Ferdig pusta i dag også. Det trengtes. Det var skikkelig deilig. Det er ikke alltid like opp i dagen å gjøre det, men det er utrolig godt når du gjør det. Så tusen takk. Vel bekomme. Ja, nei, så da sier vi bare tusen takk for at du lyttet til oss. Som alltid så er vi supertakknemlige for det, at du tar deg tid å lytte til oss og sånn. Og føler du for det, så er det jo bare til å dele podcasten vår med venner og kjente, spre ordet. Det setter vi veldig stor pris på. Og gi oss gjerne en tilbakemelding også, eller kom med tips til hva du ønsker vi skal snakke om, eller hva som helst. Det er også noe vi setter pris på. Du finner oss jo på både Facebook og Instagram, så det er bare å sende oss en melding der, for eksempel. Og ellers så må du bare skape deg en magisk dag, en magisk uke, og så snakkes vi jo snart igjen. Så ha det fint, og ta vare.
Ha det godt!